ting du burde vite om meg. Jeg spesialiserer meg I en veldig spesifikk sikkerhetstype. Underbevisst sikkerhet. Du prater om eksorsisme. Hvis det Hugo har et jobbtilbud han vil anføre. Et slags lokomotiv, eller? Nei, ikke akkurat. Du lager en verden av drømmen. Du tar et subjekt I drømmen, og dem fyller drømmen med sine hemmeligheter. Åh, så liksom hvis du har én drøm, ingen annen drøm, så vil ingen annen drøm igjen. Nei, det jo strengt tatt ikke lovlig. Kalt infeksjon. Jeg klar. Drømmer føles virkelig du Først når vi våkner, finner ut at noe feil. Men faen! Drømmen kollapser. Jeg har ikke kontroll! What the